Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god torsdag, alle i Stavanger. Hvis det er noen i Stavanger i det hele tatt som ser dette på YouTube, da. Jo da, det er vel kanskje det. Det er en del som ser på Twitter, så dermed så har jeg nå tenkt å fortsette å lage disse videobloggene, selv om det var 3 stykker som så han i går på YouTube. Nei, men det er bra visningstall på Twitter. Det blir noen dager med oppholdsvær i Stavanger. Men det blir ikke noe varmt. 15 grader. Lørdag skal det vippe opp i 17 grader. Om det viser igjen på dette temperaturkartet på lørdag, det vet ikke jeg. En liten lunk i Spania, men til og med der begynner det å bli temmelig kjølig nå. Det går mot vinter, og det er vel egentlig bare trist. Det er ikke noen ting som er tristere enn vinter og snø og julenisser og julegaver og stress og fandens oldemor. Og ha en riktig god dag. Vi må jo avslutte på en hyggelig måte. Imagine there's no heaven, nothing to kill.